Velkommen tilbake til en ny vlogg. I dag det tirsdag. Jeg har tydeligvis fått en sånn greie med at jeg ikke starter vlogg på mandag lenger. Men mandagen liksom så veldig sånn produksjonsdager som regel. Bare få gjort unna starten på uka, liksom. Så da starter vi tirsdager. Klokka faktisk allerede 10:45. Jeg skal dra hjemmefra om ikke så alt for lenge. Men før det så har jeg veldig lyst til å vise dere noen nye smykker fra Syster P. Men jeg hadde med meg det ene smykket til København i helgen. Og det har klart å tangle seg opp her. Og det så irriterende, altså. Jeg brukte elga, liksom. Ok, la meg bare gjøre det her, og så snakker jeg. Sånn, da har jeg fått det til. Først skal jeg vise dere de øredobbene jeg har på meg, som jeg nå har hatt med siden fredag eller sånt. De sånn her, skal vi se. Sånne hoops, superfine, med sånne farger på. Altså, de synes jeg dødsfine. Det har jeg brukt hver dag siden jeg fikk det. Som dere kan se, så de liksom ganske store. Og så det dette smykket, som matcher til. Veldig tynt, men det har sånne farger på steinene det også. Superfint. Og så det da siste smykket, som jeg bestilte. Og det det her med sånn masse små perler på. Så jeg tenkte at jeg skulle prøve de her på sammen og se hvordan de blir lengdemessig. Jeg linker også de her under. Jeg er litt usikker om jeg har noen rabattkode, men hvis jeg har det så skriver jeg det her. Men ja, det ikke noe sånn samarbeid jeg har fått sponsa, men ikke noe annet enn det. Ok, jeg skal ta det på. Jeg var litt kjapt her og var sikker på at jeg plukket opp to smykker, men jeg plukket opp smykke, øyedobber og armbånd. Så det her jo faktisk et armbånd med masse små søte perler på, så det her ble jo helt perfekt til i dag, og det her jo sånne smykker som perfekt å bare ha på sånne hverdagssmykker. Så det blir dagens smykkekombo, og sikkert en del dager fremover. Jeg skal nå gå og lage meg litt rask lunsj, tenkte jeg, og så skal jeg komme ned til byen. Jeg må levere noen ting på Sara, og så må jeg innom Normal for et samarbeid med de, og så må jeg møte Maria i Oslo borte. Så først, lunsj. Ok, da lunsjen sånn halvspist, og jeg må komme ut døra. Men før jeg gjør det, så skal jeg vise dere pakket jeg nettopp fikk på døra. Jeg sa døra to ganger. Jeg trodde det rima. Jeg sa på døra to ganger. Jeg har nettopp pakket den ut, men det en pakke fra Klinikk. Og her det en cold brew cucumber and apple tea. Det te, tror jeg. Og så det en matte, og så det Balance Juicery Yoga gavekort. Den må jeg få brukt, for det digger jeg. Og så det litt produkter fra Klinikk. Det en Moisture Surge Intense. Den så god. Det deres Moisture Surge Face Spray. Det en Moisture Surge Hydrating Supercharged Concentrate. Og det her, som også et konsentrat. Surge Eye Concentrate. En liten søt rosa vannflaske. Og så var det den kurven det kom i. Noe mer? Nei. Det var det jeg fikk nå. Nå skal Felix inn på rommet og slappe av litt noen timer, mens jeg borte. Jeg nødt for å få levert noen pakker, så nå må jeg bare få hevet den inn på rommet. Og så levert noen produkter, heter det, på Sara. Så må jeg levere, putte den inn på rommet, og så må jeg få den kopp etter. Sånn. Det her. Det da dagens antrekk. Jeg visste det nettopp i en nøkkelhold. Da det brun genser, brun bukse, grønn jakke og hvite boots. Så samler dagens antrekk veska forresten fra H&M. Adios. Jeg hjemme har fått levert ting på Sara, plukket opp noen ting på Normal, som dere ser bak det her, der, til et samarbeid. Og så har jeg kan sikkert vise dere plukket opp der i morgen, for jeg skal filme det samarbeidet i morgen. Og så har jeg nå skiftet. Jeg har vært i Oslo-bukta også, der på jobb. Men nå har jeg skiftet trenføy, skal komme på trening, løpe intervaller og trene litt mage. Fredrik og Felix er ute og går tur, for jeg tok morgenturen, så vi kan ta ettermiddagturen, så kan jeg trene. Og så har jeg fortsatt litt sånn greit med tid etterpå til andre ting. Noen ganger liker jeg meg på tur og gå tur og så dra og trene. Men da blir klokka sånn 7 før man liksom kan sette seg ned og spise middag og sånne ting. Så bare digger på at trene mens de går tur. Så det skal jeg gjøre nå. Ja. Kom opp på trening. Altså jeg mistet jo AirPods'a mine. Eller jeg glemte AirPods'a mine i København på hotellet. Og så har jeg vurdert å kjøpe meg nye. Og når jeg fant så at jeg hadde glemt det, så bestilte Fredrik bare nye. Til meg og til han. De har ikke kommet enda, og jeg hater å løpe intervaller uten lyd. Så da har jeg funnet en headset fra Urbanista som trådløst. Jeg håper bare jeg strømmer til å overleve hele treningsøkta. For jeg hater å løpe intervaller
uten lyd i øra, for jeg hater å høre meg selv. Å, sminket ser veldig skjoldt ut. Jeg skal av etter trening, så tenner det seg. Nå skal jeg komme akkurat inn. God onsdag. Altså, jeg føler meg så casual I dag. Klokka nå faktisk, ja, den bare kvart over ti. Jeg føler at den mye mer, for jeg føler at jeg har gjort så mye på morgenen. Men det veldig deilig. Jeg skal nå straks komme meg til SNM og fikse neglene. Jeg har jo hatt de her fine brune, se, nå I noen uker. Og nå skal jeg bytte, så jeg får drådle litt på TV-banen på hva jeg skal bytte til. Men ja, jeg må bare puste hendene, pakke veska mi og komme meg ut. Jeg tror jeg bare skal sette håret I en spenne, for jeg prøver å liksom la det hvile litt innimellom, så ikke liksom varmebehandle det alt for mye de dagene jeg ikke må. Så ja, prøve å få det litt sunnere og lengre. Det begynner å bli ganske langt, faktisk. Men ja, nå skal jeg sette en spenne, og skal jeg komme meg ut til det. Dagens antrekk nesten samme som I går. Jeg har denne jakka fra Chiquelle, genseren også fra Chiquelle, jeansen som jeg hadde med I går fra Naked, og de beige bootsene fra Naked, og veska mi fra H&M. Så det dagens antrekk. Nå skal jeg komme meg og få fikse neglene. Håret blir bare sånn spenne. Vi har et desperat behov for å stå I syne leiligheten enn å se. Men det får vi gjøre senere I dag. Jeg har vært hjemme noen timer. Ringlyset på. Så det har blitt veldig bra lys her. Jeg skal begynne å ha det her fremme, så jeg kan få blokka på kvelden, for det blir så mørkt her inne. Men ringlyset på, for jeg har filmet en video til et samarbeid. Og så har jeg fått et møte og litt sånne ting. Jeg har også fikset mailene. Altså, det litt sånn glitter på det. Jeg synes det ble så fint. Litt sånn tapp inn til jul, men ikke helt jul enda. For det jo fortsatt på starten av november. Men jeg fikk nettopp en pakke på døra, som jeg vil vise dere nå mens jeg har lyset her. Vendela har nettopp nemlig lansert Beauty. Vendela Beauty. Så her har jeg fått en øyenskyggepalett. Jeg har fått, skal vi se hva det her highlighter. Ja, glow highlighter. Jeg har fått den her, som ser ut som en bronzer, ja. Så jeg har fått de her to. Det vel leppeprodukter, ja, den var fin. Og da de her to fine børstene, og de her fine rosene. Så det veldig spennende å teste. Titt her. Nå klokka 4:05, og jeg skal pakke ned det ringlyset igjen. Hva burde jeg begynne med? Enten som jeg sender noe til godkjenning, en annonse, eller så må jeg legge på story, eller så må jeg redigere en video. Ja, jeg vet ikke. Noe av det skal jeg starte med, og skal jeg komme opp på trening etterpå. Så ja. God morgen dere. God torsdag. Nå jeg på vei til Maria. Jeg skal være hos henne om typ 10 minutter. Så vi skal først filme en reel inne for Urban Pioneers for en jobb. Med de, og så skal vi til Frognerparken, eller ikke Frognerparken, men til Frogner. Og ta bilder og sånt, egne kanaler og sånt. Så dere skal få til å henge med så godt jeg klarer å huske på det. Nå er det Ok, da har vi kommet oss til byen. Vi glemte at de som har med I ringen. En måte vi klarer å sette opp mobilen på. Når Maria ikke har en stativ, så blir det mitt stativ med ringlys. Det får funke. Nå har vi filmet en reel hjemme hos Maria, og så skal vi filme en reel til ute for Urban Pioneers. Og så skal vi begynne med egen antrekk. Klokka 9:30. Ja, ja. Oi, shit, vi må av. Ja, det går bra. Da vi ferdig med Urban Pioneers. Vi har spist litt. Maria står og sprayer tørrshampo ute. Så vi slipper å gasse ned hele bilen. Men nå klokka 1:30. Nå har vi cirka 1,5 time på oss til å ta resten av antrekka. Det burde vi klare. Vi har sittet her inne I bilen en halvtime nå. Så nå må vi være raske på bildet. Skal du ha litt tørrshampo? Jeg tror egentlig jeg klarer meg enn så lenge. Kanskje etterpå. Jeg der. Gjør det. Da jeg faktisk med mobilen og blogger litt her, så jeg glemte å ta med kamera. Men jeg kom til meg hjem fra dagens fotojobb. Vi holdt på, jeg slapp av Maria 4, tror jeg, hjemme. Så jeg var hjemme her 4, og nå vi ute på tur. Så ja, det snart mørkt. Det kjempemørkt. Men vi har fått gjort masse fotojobb. Det var så digg. Vi har tatt 4 antrekk selv, og tatt resten på Urban Pioneers. Så det var en produktiv dag. Nå går resten av dagen til
datajobbing. Och sånn, tilbake fra tur, joggedressen på, julebrus i hånda. Den her, lett julebrusen, på glassflaske helst, fra Hamar Lillehammer Bryggeri. Det den beste. Så den drikker jeg nå i 2 måneder, typ. Men jeg har fått en pakke på døren, hvis jeg var borte. Den der, den tenkte jeg at vi skulle se på nå. Det nemlig pakke fra Elisabeth Arden, som jeg fikk beskjed om at måtte stå kjølig. Så jeg veldig spent på hva som oppe her, så den har stått på verandaen, så jeg skal titte. Ok, i den øverste så det blomster og Elisabeth Arden sin 8 Hour Cream, den originale. Den jo helt fantastisk. Så det det, ja, det blomster denne vei. Så, i nummer 2. Wow, for en kake! Shit! Wow! Se på den da! Altså, klarer jeg å få opp den her? Altså, se på den her da. Den tror jeg vi må spise etterpå. Jeg må bare få den løs fra den pappen her. Jeg har revet det rundt. Og den her. Så digg. God fredag, dere. Jeg litt sent på ballen på å starte bloggen her. Klokka 3. Jeg har, hva har gjort i dag? Jeg har sånn hjemmedag i dag. Så jeg har gått tur med Felix til å starte med. Og så jobbet jeg noen timer. Og så var jeg på trening, løpt litt intervaller eller styrke. Dusja ordnet meg, jobbet litt til. Nå har jeg nødt til å filme julekalender-review. Altså julekalendere. Den videoen er akkurat oppe. Den kan jeg like her oppe. Og nå har jeg en liten time til før vi skal ut og gå tur. Tipper jeg. Så jeg har litt mer ting jeg må få gjort. Og så reiser jeg på fjellet. Fredrik og Felix skal ikke være med, tror jeg. Fordi vi ganske mange der oppe. Og Felix en som veldig slitsom alder. Og så skal det være med voksen hund og sånt. Så vi bare orker ikke å deal med det. Og så har Fredrik en del jobb, tror jeg. Så jeg tror han bare blir hjemme. Men jeg skal opp med foreldrene mine. Og da hele slekta. Men ja, så jeg skal se om jeg får ta dere med på nå. Vi skal på en veldig fin tur i morgen, tror jeg. Så kanskje jeg skal bare henge med litt utover helgen også. Siden jeg føler at denne bloggen her har blitt litt innhold. Fordi det har skjedd ikke så mye annet enn jobb på data. Ok. Jeg kom meg ut, jeg kom meg til Oslo borte, og da skal jeg dekke litt sånn lyskunst her nede. Og så skal jeg dra på fjellet, altså det skikkelig fint på fjellet. Det var lørdag, vi fremme på hytta, og vi driver å kjøre oss klare til å gå tur. Jeg tror at jeg har mobilen jeg filmer, ikke det kameraet, for jeg glemmer å dra det opp uansett. Så da skal jeg filme litt på mobilen. Vi skal gå 2 turer. Spørs om du blir med. Spørs. Jeg tenkte hvorfor jeg skulle gå 2 turer sammen igjen, så vet jeg.